Så da har vi den tredje delen, og det gjelder oppgave 3. Så da begynner vi med. Så lag grafen til funksjonen u er lik 80 ganger x. Så da åpner jeg GeoGebra, velger fil, nytt vindu igjen, og forstør. Det kan også egentlig hjelpe litt om de ikke forstår. Printscreen, bruker printscreen. Her var det u er lik. Her får vi egentlig ikke vite hva. Ok, så egentlig ser det ut at det var en kjørefart. Så bruker en bil på 3,5 timer. Så begynner vi bare først med å utvide det til ca. 8 timer. Sånn. Drar vi dette her ned. Litt for mye. Sånn. Litt grann. Så her var det ikke gitt noe tekst rundt, men det står her, navn på aksen, det var 10 i timer, og u-aksen, det er kjørelengden i kilometer. Sånn. Så da har vi da gjort navnet ved aksene. Så det var det. Det var oppgave A, så jeg tar printscreen. Så det er alt kjent nå til dere. Ikke sant? Så da markerer vi det vi vil vise. Ctrl-copy. Og limmer dette inn her. Skal jeg først skrive oppgave 3. A. Grafen til funksjonen u er lik 80x. Og lurt. Ctrl-V. Fortsetter vi her med oppgave B. Bruk grafen til å finne ut hvor langt en bil har kjørt etter 3,5 timer. Etter 3,5 timer. Så da skriver vi svaret. Etter 3,5 timer har bilen kjørt kilometer. Så det bør vi finne. Og om vi har her u er lik 80x, da vet vi at u er kjørelengden. Det er viktig. Og x er antall timer. Så etter at vi har sett forrige filmene, da kan jeg forstå at du bare en gang skulle skrive her u er lik 3,5. Fordi vi gjorde det før. Vi brukte bare u. Men nå er det viktig fordi dette her er 3,5 timer. Og timer, det er her x. Så her skriver vi x er lik 3,5. Og det bruker vi. Så det bruker vi. Dette her skriver vi x er lik 3,5. Nå håper jeg at det funker. Nei, det funker ikke. Fordi GeoGebra vil gjerne ha punkt i stedet for komma. Så her ser vi det. Så i 3,5 timer. Så her bruker vi igjen skjæring mellom to punkter. Så her
eller objekter. Så her er det linje F, linje G, og her finner vi punktet A. Så det er svaret til oppgave B. Men la oss nå også se på oppgave C. Så her står det, bruk kravet til å finne ut hvor mange timer en bil bruker på 160 kilometer. Så kjørelengden er 160 kilometer. Så spørres, bruk til å finne, så bilen bruker timer på 160 kilometer. Egentlig kan vi allerede gjette det, ikke sant? Fordi etter, så her 160, og kjøre fart, det er 80, så blir det 2 timer. Men det står bruk grafen, så det bør vi gjøre. Vi kan ikke bare si at det er 2 timer. Så kjørelengden er 160. Kjørelengden, det er U. U er lik 160. Så det bruker vi her. Nei, ikke dette, med GeoGebra. Så her skriver vi U er lik 160. Og her finner vi den andre linje. Så dette er H. Vi har fremdeles skjæring mellom to punkter. Så må vi se nærmere her. Linje F og linje H. Og der ser du at det er 2 timer som vi kunne forvente. Så bruker vi printscreen igjen. Paint. Markerer vi slik at vi får se punktene både i grafikkfeltet og i algebrafelt. Ctrl X. Og limmer vi dette inn her. Så bra. Sånn. Og da kan vi fylle ut. Så her var det. Så det brukte jeg for forståelse. Og da får vi x 3,5. Så vi har funnet punktet A, som er 3,5, 280. Så det betyr etter 3,5 timer har bilen kjørt 280 kilometer. Så jeg viser nå igjen, og du kan finne det i grafen. Så da må jeg se på at jeg gjør det tydelig nok. Her er det at vi har funnet punktet B, som er 2,160, så bilen bruker 2 timer. Så nå er det lurt å henvise. Vi har funnet punktet som vises i grafen under. Så nå er det lurt å flytte grafen litt opp. Og da skriver vi her, vi har funnet punktet B, som vises i grafen over. Så la oss se, fordi vi vil gjerne få god poeng her. Vi har jobbet en god del. Oppgave 1, funksjonsuttrykk, og det vises en fin graf. Her er lik 300x, grafen til funksjonen. Og da har vi i tillegg vist dette her. Vi kunne dra den ned for å få en ny side, men det gir ikke så mye. Og her har det da oppgave 3. Ja, så kan vi også dra den ned til neste side. Men som jeg sier, det er ikke helt nødvendig. Nå, jeg håper at dere synes at det er ganske fine føring og tydelig nok forklart. At du har skrevet noen notater, slik at du kan bruke det
da du bruker GeoGebra med funksjoner.